Hei, mitt navn Katrin Nustad, og sammen med kollegaer fra RKBU, RBUB Øst og Sør og BI i Oslo har jeg forsket på småbarnsstress under deres tilvenning til barnehagen. Studien vi gjorde del av forskningsprosjektet Trykk for tre. Vi kan ikke spørre småbarn enda hvordan de har det i barnehagen, derfor har vi målt kortisolnivået i deres spytt. Kortisol det blant annet et stresshormon som frigjøres når vi opplever en situasjon som krevende. Forskere har funnet forhøyet kortisolnivå hos små barn i barnehage. Det betyr altså at de er noe stresset i barnehage. Stress i barnehagen det er ikke det samme som giftig stress, men vi må finne ut mer om det. Målet kortisol kan hjelpe oss å forstå mer om småbarns opplevelse av tilvenning, og hvordan vi kan tilpasse praksis bedre til deres behov. Vi har testet kortisolnivå av 120 barn under deres tilvenning, mens de var sammen med foreldre i barnehagen, i første uken alene i barnehagen, og etter de hadde gått 4-6 uker i barnehagen. Vi har funnet at barna hadde ikke forhøyet kortisolnivå når foreldre var sammen med dem i barnehagen. Det ser altså ut til at foreldres tilstedeværelse dempet barnas stress i deres første møte med barnehagen. Barna hadde tydelig forhøyet kortisolnivå i deres første uke alene i barnehagen. Det å være for første gang alene i barnehagen ser altså ut til å være krevende. Etter 4-6 uker i barnehagen var barnas kortisolnivå fortsatt noe forhøyet, men de hadde falt mer til ro sammenlignet med den første uken alene i barnehagen. De yngste barna i studien viste noe høyere kortisolnivå ved dette tidspunktet. De kan se ut til å trenge kanskje litt lengre tid til å bli kjent med barnehagen enn barn som var noe eldre enn ett år da de startet. Kortisolnivået hadde falt kraftig om kvelden hjemme under alle faser av tilvenning. Barna tok altså ikke stress med seg hjem fra barnehagen, og dette er bra. Dagene foreldre er sammen med barna i barnehagen er veldig viktige, fordi da er barn ganske avslappet fortsatt. Og foreldre er fortsatt tilgjengelig som trygg base for barna, og det gir dem gode muligheter til å bli kjent med de ansatte og til å utforske de nye omgivelsene. Foreldrene fungerer som brobygger mellom hjemmet og barnehagen, og det kan også være støttende for barna å ha en fast kontaktperson blant de ansatte. I den første uken alene i barnehagen ser barna ut til å være ganske stresset, og det kan være lurt å begrense timene de oppholder seg der hvis det er mulig. Kontaktpersonen bør være tett på barnet og tilby dem mye støtte. Og også foreldre kan hjelpe barna til å slappe av om kvelden ved å tilby på rolige aktiviteter og mye god tid sammen. Barna begynte å venne seg til barnehagen etter noen uker, men noen ser ut til å trenge mer tid for å slå seg til ro. Her er det viktig at personalet er oppmerksomme, spesielt på barn som virker passive, eller som trekker seg tilbake. I barnehageårets første halvdel kan det være lurt at de ansatte tilbyr på rolige ettermiddagsaktiviteter, og at de gir barn mulighet til å bli godt kjent med barnehagen. Tilvenningen kan være krevende både for barn, foreldre og ansatte, og det er viktig med gode tilvenningsrutiner. Forskere antar at en vellykket tilvenning kan øke barns trivsel i barnehagen, både på kort og lang sikt. Hvis du nå vil vite mer om stress under tilvenningen, så kan du lese vår artikkel som er fri tilgjengelig ved å klikke på lenken som du finner i beskrivelsen under filmen.